Hvorfor og hvordan startet du podcasten da? Det var jo bare å bli smartere. Det var jo bare å bli smartere. Ja. Det sikkert, jeg tipper det nøyaktig samme inngang som det er nøyaktig nå. Det var jo veldig, veldig førende da. Men jeg tipper det er mye samme utgangspunkt som deg da. At jeg har lyst til å snakke med folk som er smartere enn meg selv og lære nye ting. For jeg er en alder liksom hvor mye input får jeg. Altså Netflix-dokumentarer og det er sånn... Og hvor mange interessante samtaler har man med mennesker? Man har noen venner man diskuterer ting med, og så er det man, man lærer jo liksom ikke så mye. Og der, så tenker jeg det er sånn, hvor mange er det som gjør mine favoritt amerikanske engelske podder på norsk? Ikke så mange, hva tenker jeg da? Hvis jeg kan snakke med interessante folk og få de inn og lære av de, og få slukket den der intellektuelle tørsten eller som bare har lyst til å lære ting da. Og tenke nytt og få nye impulser og få litt juling av gamle ideer og sånt, så var det liksom testet ut da. Ja. Og da er det sånn, selv om jeg liksom har litt sånn nettverk med kjente folk og som er litt sånn eksponert og kjent i media og sånt, så var ikke det liksom øverst på lista nødvendigvis, for liksom det er ikke... Det var jo mer som hvilke personer jeg virkelig kan ha en god samtale med. Det var det ene, og hvem er det jeg kan lære av? Så det er sånn to typer gjester da. Hvem er det jeg kan skravle interessant med? Som kunne vært interessant for andre å høre på. Nesten sånn clubhouse-style. Og så er det hvem kunne liksom vært virkelig interessant å bare låne hodet til i en og en halv time da. Ikke sant? Det er liksom to litt forskjellige typer gjester det der. Ja. Jeg merket det tidlig på Joe Rogan, altså når han hadde Graham Hancock der inne til å snakke om Amazonas liksom, eller om det var en komiker. Det er bra som dokumentar podcast episode. Og de YouTube-klippene der tromfer jo hvilken som helst dokumentar any day. Ja. Men, da har du også, ikke sant, en person som Joe Rogan, som på den tiden ikke visste alt for mye om det, så han kunne spørre alle spørsmålene vi ville vite som lyttere. Og det er deilig å høre på. Du sitter her med et, det spørsmålet jeg har i hodet nå er litt dumt, men, eller litt enkelt. Ja. Og så stiller Joe Rogan det, bare, digg. Så kan podcastene gjøre en ting som ikke dokumentarer og tv-serier kan gjøre. De kan spekulere og komme med teorier, og ting som er sånn, det er ikke sikkert det er sant, men det er noe her liksom, og de kan kjøre, være ganske spekulative og komme med ideer som ikke er lov å si, med mindre du har liksom, beviser eller beretninger eller levninger som bekrefter det da. Og det er jo det gøy med podcasting, at du kan få litt sånn der, er det sant? Altså, hvor kommer de der konstruksjonene innen Amazonas? Altså, er det tid? Altså, har vi vært tidlig i sivilisasjoner? Og det er sånn der, du begynner å spekulere. Og det er litt gøy da, og du føler at liksom, det er flere liksom, aspekter med menneskehistorien som kanskje ikke er fortalt, eller som at det er jo mye politisering, og det er jo litt interessant da.